Folge Fonna, april, snart åpning. Daglig leder for Fonna Glacier Ski Resort, Mikael Iversen. Du hadde et håp om å få åpne til påsken, så kom koronaen. Men nå du I ruta. Ja, vi begynner å komme I rute nå. Vi står på mer eller mindre dag og natt for å nå målet 1. mai. Så vi kan få lov til å gi hele dette her fantastiske skuet som bak meg her til alle skiglade mennesker. Vi har kjørt veien oppover. Vi har sett hvor mye snø det som ligger langs veien. Vi har vært her noen år før, og vi ser at I år det mye mer enn det pleier å være de siste årene I hvert fall. Ja, ja vi har, altså, de har brukt, I år så brukte de en måned og en uke på å brøyte opp veien. Og det jo vegger på over 10-15 meter som du kjører ved siden av. Så det jo bare det å ta kjøreturen opp jo ganske spektakulær I seg selv. Men det resulterer også I at vi har fantastisk mye snø I anlegget. Vi har steder oppimot 15 meter snø. Og det å kunne få lov å gjøre det på den måten her I Hardanger, hvor du kan stå på ski her oppe, du reiser ned til Jondal, og du koser deg nede ved fjorden på ettermiddagen og bader og nyter det glade livet I Hardanger, ingenting kan bli bedre enn det.